gaffategn? Jeg vet ikke. Du er jo sterk i kvipa. Ja, alle sagt det. Du må bare vente på turen. Å, kom an. Du må snu den rundt. Og så må du lese. Til Emilie fra Gunvor Lind med familie. Wow, du tok av meg pakkeleken. Må ta vare på den her promotellen. Gudmor eller noe. Det er laget. Ja. Men det er jo ut som det skal ha. Det var derfor ikke hun hadde tenkt å pakke til den, for jeg hadde den. Oh my god. Hva du fikk? Hæ? Så har vi så rett ut knærne. Nei. Jeg fikk en hestetakk. Ja. En kvalitet rett i tannsaker. Hæ? Hva er det? Kvalitet, det betyr at det er et godt merke. Jeg vet ikke hvordan gjør du det? Hun tok seg lov til det når hun hørte at det var det du likte. En gang til? Åh, jeg kan skru av og på heldigvis. Skal vi se.